Dette er Svein Sot, jeg får se meg til jobb. Det gjorde de her to også. Men det skal jeg straffe noe så jævlig. Ja, så går det, gutta. Klarer jeg for å bli øksa i to? Hvem skal jeg økse først da? Nei, det ser ut som at du er tilbake, ja. Oi, det passer jævlig dårlig. Ja vel, men du er fall ferdig. Ferdig arbeid. Nei, nei, nei. Ja, det er fin sang. Syng litt mer, da. Den bare lå litt mur. Pass på meg. Ser han meg seriøst ikke? Faen, er du idiot, eller? Nå, det hadde vært fantastisk!